Nå har vi parkert opp med østenden av Gullas. Vi skal gå til Alti. Men vi skal ikke følge denne stien her. Vi skal gå en mye lettere vei inn Hortnasdalen og så opp. Her så går du på ur mesteparten av stykket. Men vi skal gå en lettere sti. Så vi skal inn her og så inn til høyre etter hvert. Vi starter med å følge stien langs gjerdet bortover her. Gå i rett retning mot dalen. Da har vi tatt av litt fra gjerdet og fortsetter inn mot dalen her, Hortnasvåg. Vi følger gresset opp her. Der er det grønnast. Sikter oss skrått oppover etter hvert. Opp her så følger vi bare hvor det er lettest å gå. Stiger jevnt opp. Prøver ikke å gå i myr. Nå er vi kommet sånn at den toppen der fremme, kanskje den som på kartet er merket 973. Lille kanten. Sånn. Litt før vi er på det punkt 973 på kartet, så vender vi oppover. Nå skal vi litt til høyre for de to snøflekkene der. Så er vi på ca. 1000 meter. Og vi har fulgt vegetasjonen inn. Du kan følge den hit opp. Vende her rundt ura til du her. Starter på 960 meter og snu sørover hit opp. Fra 1000 meter omtrent, så vender vi nesten beint sør, bittelitt øst og går oppover. Nå er vi oppe på 1130-40 meter. Prater litt ut, vi sikter oss. Litt til sides fra den toppen der, så det blir flatere å gå. Passert 1200 meter. Fortsatt veldig lett og stabile ur å gå på. Grusvei nesten iblant. Og der fremme ser det Varden. Vi gikk rett på nå. Alltid så kom skyen akkurat når vi kom til toppen, så da har vi den utsikten her, men den er noe middels utsikt uansett herifra. Du ser noen fjelltopper ganske langt unna, det gjør du, men ikke så mye spennende.